Vi jobber tett på mennesker som er i en akutt krisesituasjon. Vi møter hele spektret av psykiske lidelser, noe som gir oss mulighet til en faglig utvikling gjennom hverdagen. Ingen dag hos oss er likt. Vi har en veldig god kollegial samhold, både på jobben og utenfor jobben. Jeg begynte å jobbe her på sommeren 2021, så jeg er for så vidt ganske ny. Den beste delen med å være nyansatt her, synes jeg, det er den gode tiden man har til opplæring. Det blir satt av god tid, og man har sånn sett lov til å være ny. I tillegg for meg så ser jeg det at vernepleierkompetansen setter stor pris på her på Blakstad. I tillegg til tradisjonell legemiddelbehandling spiller miljøbehandling en viktig rolle i det tilbudet vi gir pasientene ved Blakstad sykehus. Her er vernepleiere og sykepleiere sentral i utviklingen av denne modellen. Vi gleder oss til å få søknader fra mange dyktige sykepleiere og vernepleiere som har lyst til å jobbe her som oss på Blakstad. Velkommen!